Ja, hola amigos. Vi har tatt en helt spontane tur til byen Amunicar. Jeg sitter nå ut forbi Hotel Casablanca. Det var jo ikke noe som var særlig lang tid planlagt, og det var helt spontan innskytelse. Så jeg har filmet litt i form av at jeg har sendt en del iMessager. Men jeg tenkte jeg kunne klippe sammen noen av de til en slags form for reisebrev fra Merida til Amunicar. Så skal vi vel ut og ta noen bilder her fra byen litt senere da, men det kommer senere. Så for spesielt interesserte så kommer det en slags veldig, veldig grovt redigert sammenklipping av tidligere sendte iMessager. Nå går rått og bil i minge og mørk norsk rompbil. Det ligger langt flat på gulvet, kan ikke finne fingeren din. Brillene, hva har vi gjort av de? Vi er på vei til flyplassen. Med Baku. Det var jo ikke planlagt. Men jeg fikk et sånn plutselig innfall. Så oppdatering følger. Jeg sender deg rapporter fra den spennende reisen til The Airport and Beyond. Ja, da har vi nettopp fylt på kaffe og kompletto leo. Det blir kanskje litt for lett dette. Trafikken i motsatt retning, det er jo ganske typisk for området.
kø, så blir jo videoen voldsomt lang i loppet for å se. Tenkte på det var kjekt å se om jeg får noen film, men noen av disse her papirsellerne negerne. Men der står det relativt stille. Men går an jo dele opptaket i to, gjør det ikke det da? Kommer tilbake nå med til rundkjøringen. Ja, da er vi på Harpebroen. Nå ser vi kommer ikke ut på dette lysskiftet, men neste burde jo gå. Det er litt mye mollys, men når jeg har solen oppe i det farget feltet på vinduet, så burde det vel gå an å få et brukende bilde. Ja, stod det stille igjen, men vi kommer vel over på neste lysskifte, så nå siger det videre, lys har ikke skiftet enda. Det er bare å seg litt videre. Det er jo en ganske kjedelig video da. Vanvittig kjedelig. Nå prøver jeg å gjøre den litt mer spennende, nå tar jeg litt ut på siden her. Sånn, nå skifter lyset. Så nå skal vi ut andre rundt, eller vel i ytre filen. Det burde gå bra uten å få noen rødt lys underveis. En liten stund dette her. Ja, jeg sa jeg håpet at vi skulle unngå mer regn, men det har vi ikke gjort da. Det har regnet litt, men det ser jo lyst og fint ut. Det ble på vei til i alle fall, så jeg tror ikke det blir så gale dette. Ja, jeg vet ikke om jeg skal spørre på henne med det nå. Jeg vet ikke helt hva jeg skal svare en gang, men sånn cirka kan det jo. Ja, det er slutten på den
der det står parking da. Ja, men Salida rett frem det også. Men det betyr det, jeg sier det da, hva er det? Sies det, så jeg var klar til å si. Nei, det er det. Exakt der. Det står at vi kjører lov, men nå vi ikke kjent det, så nå har vi kjørt feil, så det får man stå seg på øynene. Det går sikkert. Her kan du parkere for å sette folkstolen. Alt annet var jo lovlig, men akkurat det var det. Ja. Jeg vil si este verano que viene con Aget. Man har lyst til at du også skal være med en tur over til. Maybe. Okay. Ja. Bien allí. Allí mucha fiesta. Y mejor todo bueno. Say, hello to Andre. Andrés, un abrazo. Vente para Parma, te queremos. Te queremos, Andrés. Sí. Bueno, este es bien. Oye, ahí para ahora. Para acá. Y ahora que vaya. Ja, da går parken akkurat gjennom sikkerhetskontrollen. Så nå vi på vei til et hotell. Ikke så langt vekk herifra. Ja, Sigurd sa jo nettopp navnet på byen. Et eller annet med kar på slutten. Så får vi håpe at det er finere vær der da. I hvert fall varslet det. Og så blir vi litt sånn på hotell frem til du kommer, faktisk. Ja, og så ja, etter det også da. Nei, nå tror jeg vi setter kursen videre fra flyplassen i Granada. Jo, jeg skal med fornøyelse sende noen flere videoer. Hvis du gidder å se på, så er det bare kjekt det. Nå, etter å ha kjørt fra flyplassen, så la vi inn adressen det der vi skulle trodde med. Vi havner jo helt på bærtur med KBS-en, men det var ikke så mange kilometer nødvendig, så vi får til dette på et eller annet vis. Så vi får se hva som skjer. Snart har vel KBS-en rekalkulert utenfor oss, så vi får vite hva vi skal gjøre. Foreløpig så er vi litt sånn desorienterte. Ja, nå tror jeg KBS-en fant ut av det. Så vi håper at det da blir oppholdsferd resten av veien, da kan vi slutte å regne her nå. Utsikt mot Granada. Jeg vet ikke om vi skal innom Granada, jeg tror vi ikke det. Jeg tror veien går rett på utsiden. Så det er vel såpass på avstand til dette vi får se Granada. Det er jo en by som trengs et nærmere besøk. Så på hotellpriser her, de var ikke så billige. Men på annen side, det var ikke campingplassen i Cordoba noe særlig billige den heller, så jeg vet ikke om det kanskje er et alternativ en gang hvis vi skal besøke Granada. Da kan vi i hvert fall komme oss opp til så den tøffe bilen rett forover. Hvis jeg zoomer litt. Kanskje det er et alternativ, for da kan vi jo komme oss opp til Sierra Nevada. Det går jo ikke med den blå bilen. Og så har parkeren i Granada, han må folk også ta en tur til Montefrio. Og den veien sier han, vi har ikke sjans med den bilen. Altså, der ligger Granada. Og nå var vel videoen lange nok, tenker jeg. Kommer det noen interessante nærblikker av Granada, så får jeg heller lage en video til. Vi kjører typisk litt i utkanten av Granada, hvor det er i hvert fall ingenting av den gamle
del sånne, ikke alt for fine, men ikke så veldig stygge lukkebebyggelser. Grand Hotel Luna de Granada ligger der midt I bildet. Som et stykke fra sentrum, men det var vel som det regnet. Så nå skal vi over noen fjeller, tror jeg. Kanskje det blir regn der, men det skal sånn mer eller mindre følge en dal ned til kysten også. Kanskje vi slipper å kjøre over fjellene. Vi slipper mer regn der, det vært hyggelig. Men jeg får I hvert fall ikke noen mer bilder av Granada enn akkurat dette. Så vi får ta oss en tur til Granada en dag. Planlagt det lenge det denne Alhambra-besøket. Filmen digitalt, men det går så lenge vi unngår å bruke
da har vi tatt oss en stopp. Ikke akkurat verdens vakreste plass som direkte da. Men sitter på avstand så ser det jo ganske fint ut. Noen fjeller med skyer på toppen. Og videre, selv om det ikke er noe særlig fint den veien, sånn utsiktsmessig. Men akkurat den retningen der er det vi skal. Så det ser ut som det ligger bra an. La oss se her, der ser vi Middelhavet. Ja, vi ser noen effekter med dere på videoen da. Gjorde dere det?
hotellet ligger veldig nær strandlinjen. Akkurat så kommer man til syden, så synger jeg nesten opp. GPS-en vår, den bestemte at vi skulle ta en liten tur opp en utsiktspunkt som vi kunne se ned til byen. Det ligger jo rett under oss her. Jeg tok feil vei rett nedi her. Vi skal helt ut på tuppen der. Det som stikker ut der, der ligger hotellet. Som, jeg tror jeg kan se det, er ikke det? Du ser det på fargene der, jo da, det ligger midt i bildet. Nei, det er ikke midt i bildet. Det er litt vanskelig å forklare akkurat hva det er. Kanskje jeg kan zoome inn på kameraet eller det? Nå må vi se. Nå ligger hotellet midt i bildet. Ja, da ruller vi igjen etter GPS-føkker. Det er bedre med bordet, det blir mye sånn... Ganske fine utsikt til byen også her mens vi står på rødt lys. Så nå ruller vi igjen. Vi skal da inn på den avkjørselen som GPS-en lurte oss til ikke å ta. Sentra og baner, ja, det høres jo helt korrekt ut. Ja, her har vi aldri vært før. Her har vi egentlig aldri tenkt tanken på å dra til heller. Så... Hvordan har vi havnet her? Ja, hvordan har vi havnet her, ja. Mye rart å finne på av og til, sånn plutselig innskytelser. Men det passet jo Olsson bra da, sånn at hun fikk Parker og går på et billig fly. For fly fra Granada. Det var vesentlig billigere enn fra Sevilla, for eksempel. Og så... Slipp med å kjøre 1000 km på en dag. Ja, det er også greit. Det var så mye refleks i vinduet her at jeg tror jeg stopper, for det så ikke noe særlig fint ut. Det er vinduet vi får ut av dette her. Nå kommer vi ned til stranden her. Hotellet er til venstre, men ja, det så vel egentlig ut som det var lov. Det står jo skilter den veien, så jo da, det må være lov. Jeg holder på sende disse filerne her, så har jeg message til seg filmen, så nå ble han så varm i telefonen om det at han dimmer ned skjermen, så jeg ser nesten ikke hva jeg filmer, men det er i hvert fall et skilt der som forteller at det er 19 grader
ikke supervarmt, men det er i hvert fall sol og oppholdsvær her. Og her skal hotellet ligge nå, rett her. Parkering. Der er hotellet der. Nå må vi bare finne en parkering. Vi må finne en parkeringsplass, ja. Der. Hvor? Rett bak oss var det en rett nok blåmarkert, så jeg vet ikke hva det betyr. Nei, det er ikke lov til å parkere på bil. Så der. Rett fra en bar. Ja. Ups. Ja. Nei, vi skal bare finne en parkeringsplass nå. Det er ikke så interessant der, å filme. Ja, kanskje det. Så den så ut, så det kunne gå bra. Og vi fant jo en parkeringsplass rimelig nær hotellet da. Og det er hotellet som ligger der. Det var bra jobb, hva hvis vi kan stå der? Hotell Casablanca. Ja, sånn ser det ut fra utsikten fra uteserveringen på Hotel Casablanca. Nå ser det rimelig nær Middelhavet. Men før vi går og ser på det, så må vi ha oss en øl. Eller kanskje to.